Velkommen til Politikkpodden. Dette er Jonas, og i dag så skal jeg fortsette med islamserien. Og jeg vil faktisk si noen korte ting om islam i forhold til personligt ansvar, og dette med reform. Og jeg vil også faktisk i lys av dette faktisk si noen veldig korte ting om feminismen. Så vel som gå inn på dette med på personligt ansvar og hvordan dette henger sammen. Jeg vil begynne faktisk litt med å begynne med kristendom og personligt ansvar. I motsetning til islam da, så tenker kristne ofte svært annerledes med personligt ansvar. Den norske kulturen er jo sterkt påvirket av kristendom, og uavhengig av om man er kristen eller ei, så er en faktisk, som Tom Holland, artisten og den verdenskjente historikeren, sier, en er egentlig, en har kristne verdier da, og er egentlig kristen uten å være kristen. En lever i Guds rike, kan hende seg, uten at Gud er konge da. Et postkristent rike da, kanskje. Men det er nettopp dette her at man har altså veldig i hvert fall sterke kristne verdier, som tilgivelse, personligt ansvar, så vel som andre ting. Og i motsetning da til hvordan visse grener av kristendommen har blitt beskrevet, at Gud vet frem til alt dette her, så har kristendommen alltid vektlagt dette med personligt ansvar. En er en synder, en må bekjenne de syndene, og en må faktisk ta ansvar for livet sitt da, og gjøre det beste ut av det. Dette er en sentrale ting i kristen lære. Vi ser at Adam og Eva ble holdt ansvarlig for synd i hagen i 1. Mosebok 3, en ser i Romerbrevet, og så vel som Apostlenes gjerninger 2 og 4, at mennesker er ansvarlige for handlingene sine til tross for at Gud vet fremtiden. Så dette med personligt ansvar er faktisk en utrolig viktig ting. Nå skal ikke jeg fortynne her, nå skal jeg først og fremst dele dette med personligt ansvar, hvordan det henger sammen da, i lys av samfunnsutviklingen. Men jeg vil bare si en siste ting da av, som er fra David Landis, som er en Harvard-økonom og historiker. Jeg tror faktisk ikke han lever lenger, men han skrev jo da en del kjente bøker, blant annet en bok som heter The Wealth and the Poverty of Nations, altså en veldig kjent historiker da, og som var ekspert på økonomi. Han skrev da at altså, doktrinen om utvelgelse hos en del protestantiske arbeidsetikken, måten den utvikler seg på, som i dag er veldig påvirket av i Norge, kunne ha ledet til fatalisme, men han gjorde akkurat det motsatte. Livsstilen ens ble beviset på at den var utvalgt, og dermed så jobbet protestanter ekstra hardt for å vise at de var utvalgt. Og dermed da, med tanke på at individet er ansvarlig foran Gud, og ikke bare foran kollektivet, så var individualismen en kristen personlig arv, dere faktisk måtte ta personlig ansvar og vise de fruktene at den var verdige. Dette var jo da den protestantiske arbeidsetikken som den dag i dag har påvirket oss i veldig stor grad. Så det er en sterk personlig ansvar etos og en bevissthet i kristne samfunn og i postkristne samfunn gjerne også, at en må begynne med seg selv, rei opp det egoseng, rydd rommet ditt, fiks ting i ditt eget liv, før du kan gå ut og reorganisere verden. Det er jo et sånt budskap til Jordan B. Peterson i mer sekulariserte form. Men før en kan reformere samfunnet, så må en rydde opp i sitt eget liv. En må ta oppgjør med sine egne synder først, før en kan gå ut og skape et bedre samfunn. Islam tenker ikke likt rundt disse tingene. Ifølge den veldig kjente historikeren Bernard Lewis, som er en av de største islamekspertene som har levd, så er det fleste problemet i den islamske verden skyldt faktisk på Vesten, og spesielt Amerika, det han sier her. Man har sett at Vesten for ofte skylder for problemene i islamske land. Det er en kolonisering, undertrykkelse, eller andre ting som er årsaken til at islamske land er underutviklet. I den forrige episoden så gikk jeg inn på dette med kolonisering og geografi og ressurser, og forklare hvordan det ikke er hovedårsaken til islamske land sin underutvikling. Men islamske land er veldig overbevist om at Vesten er ansvarlig for å holde de nede. Igjen, jeg mener ikke at det er gode beviser på dette, og hvis du vil vite grunnene til det, så vil jeg at du skal se på den videoen. Noni Darwish vokste opp i Egypt og har skrevet mye om islam. Hun vokste altså opp på muslim og var muslim 30 år av livet sitt. Hun mente at det muslimske sinnet har blitt opplært i århundre. Det klandret utvendige grunner for islamske land og folk sine feil. Islams manglende evne til å ta personligt ansvar ligger altså i selve religionen. En kan i det minste si at islam da har ikke de samme interne ressursene for å ta et ordentligt oppgjør med disse tingene. Mangler på individualisme, skamkultur, fatalisme, at alt som skjer er Guds vilje, manglende syndelære, fokus står på jihad mot vantroende,
har vært sterke bidragsytere til at islam gir andre skylder for sine problemer. Dette er altså en islamske ting, og en verdimessige ting innenfor islam. Når individet i mindre grad eksisterer, så handler en og representeres av kollektivet. Og dette fratar noe av det individuelle og personlige ansvaret. Klansamfunnet, som er vanlig i mange islamske land, forstår ikke ting utifra at individet er suverent med fri vilje, og personligt, har personligt ansvar for sine handlinger. Individet er jo da faktisk en vestlig og faktisk spesifikt en kristen oppfinnelse, om man kan si det sånt. Islam har produsert skamkulturer i kontrast til skyldkulturer. Dette med mistet fjes er noe en unngår, nesten til enhver hver pris. Å innrømme feil og rydde opp på seg selv er vanskelig i en sånn kultur, med tanke på at du blir skambelagt hvis du innrømmer feilene dine. Islam har heller ikke noe lære om arvesynd, og arvesyndlærer har bidratt sterkt til at kristendommen utvikler en større forståelse av personligt ansvar. Islam er utkjent for en lære om fatalisme. Dette til tross for at alle muslimer selvsagt ikke tror på dette, eller ulike syn selvsagt i den islamske verden også. Men jeg husker når selv bodde i Jordan, så var det mest brukte ordet var inshallah, Guds vilje skje. Og dette ordet ble brukt alltid. Dette betyr at samme hva som skjer, om noen dør, noen lever, samme hva som skjer, så er det Guds vilje. Hvis noen detter ut, altså ut av en høy bakketopp, eller det detter ned fra en bygning, så er det altså, det er Guds vilje. Og det var meningen at det skulle være sånt. Fatalisme kombinert med en islamsk gudeforståelse her har produsert en etikk som i mindre grad og vektlegger personligt ansvar. Hvis noe skjer da, så er det Guds vilje, og en gjør faktisk mindre for å prøve faktisk å forhindre at det tingene skjer. I Teheran i Iran, et eksempel her, så var balkongen bygget lavt, og det var vanlig for små barn å krype over balkongen, og de datt ned og dø. Ingenting ble gjort for å forandre dette, for det var inshallah, det var Guds vilje at det skulle skje. Igjen, det er ikke alle som tenker sånn, heldigvis, og det er jo andre grener i islam da, som kanskje er en motpol mot dette. Men dette er en veldig utbredt tenkning, og er faktisk en mainstream-tenkning, i alle fall i islamske land. Carl Wiebe, da, som har skrevet en veldig god bok som heter Terrorens rike, da, som var en bodde i Saudi-Arabia mange år, påpeker at i islam er alt som skjer ifølge Allahs vilje, og den individuelle beslutningen blir mindre viktige. En har også læren om jihad, som gjør at islam skiller sterkt mellom troende og ikke-troende. Det er en krig mot den ikke-troende, og problemene blir derimot ikke interne, men eksterne. Wafa Sultan, som er en psykolog da, som vokste opp i Syria og var muslim store deler av livet, påpeker at ansvar har ikke noe plass i islamsk tradisjon, dette med personlig ansvar. Sultan påpeker at den muslimske mannen er et produkt av en kultur som ikke vet hvordan han skal ta ansvar, og holde folk, altså, og at folk holder ham ansvarlige for sine feil. Han altså, er ikke et produkt av den type kultur. Han er et offer, og hele verden er ute til å ta han. Hvorfor er dette viktig? Hvorfor tar vi dette opp i det hele tatt? Fordi et liv og land kan ikke leges og bli bedre om en selv ikke gjør det en kan for å forandre situasjonen. Livet er ofte urettferdig. Der er undertrykkelse, der er rasisme, der er ulike grunner til at noen starter med sultskjei i munnen, mens andre starter livet uten sultskjei. Mange har mange ting som jobber mot seg i livet. Men uansett situasjon, så er det alltid mange ting en kan gjøre for å forbedre landet og seg selv. Og svært ofte så er en del av problemen i ens eget liv selvforskyldt. Igjen, det er også mange problemer som ikke er selvforskyldt, selvsagt. Og situasjonene her er så ulike at en kan nesten ikke generalisere noen ting. Men det er alltid ting en kan gjøre for å forbedre sin situasjon. Å klandre andre for problemene sine vil som regel ofte gjøre ting verre, til tross for det kan være sant at den virkelig er undertrykt. Og det er et prinsipp her, og jeg kommer sannsynligvis til å lage en episode om dette i fremtiden, men det handler altså om å være proaktive i stedet for å være reaktive. Det vil da si at uansett situasjon så tenker en ikke at en undertrykt, en et offer, og dette var forferdelig. En tenker hva en kan gjøre for å løse problemet. En er løsningsorientert. Og dette begynner som regel med at en rydder i egne feil. En rydder i sitt eget hus før en kan ordne andre folks og lands problemer. Det er svært vanskelig å se noe som helst form for samfunnsutvikling som klarer å reformere seg selv, om man ikke tar et bevisst valg for å ta ansvar for sitt eget liv og rydde opp hos seg selv. Og jeg vil bare si for min del at da jeg begynte å ta personlig ansvar for livet mitt, så ble ting mye bedre.
når jeg sluttet å klandre omstendighetene mine i mitt liv, så, og begynte å ta ansvar, og jeg kjente at jeg ikke er perfekte, men jeg må begynne med meg selv og rydde opp mitt eget hus, før jeg kan gå ut og reorganisere verden. Så jeg vil si at det funker kjempebra. Og det er et prinsipp som vil funke for alle folk. Islams underutvikling må begynne med at muslimer selv tar ansvar og tenker, ja, livet er jo rettferdig, men vi skal rydde opp i eget hus først, i eget liv først, og så kan vi komme med viktige bidrag til verden. Å klandre andre for sine egne feil kan noen ganger sikkert være sant, men det er ikke en oppbyggelig måte å reformere seg selv og sitt samfunn, såvel som en religion på. Og dette er altså noe jeg mener islam da bør jobbe med. Og dette er ikke bare islam som har dette problemet. Det er en artikkel faktisk i evemagazine.com. Denne artikkel var skrevet 13. april 2021 av Gwen Farrell. Og den, der står det over 50% of liberal white women under 30 have a mental health issue. Are we worried yet? Dette er altså en research da, fra Pew Research Study, så viser disse tingene da, at det liberale kvinner er blitt diagnostisert med rett og slett mentale helseproblemer. Hele 50% da, ifølge dette her. Og kvinner her står det er spesielt utsatt på grunn av disse tingene her. Og en av grunnene her, at denne artiklen går faktisk gjennom dette her til en viss grad, men det har veldig mye med dette her at en tenker om virkeligheten på en måte som da er destruktive. En tenker på seg selv som et offer, som at den blir undertrykt, og at alle er ute til å ta inn. Dette er med å bidra sterkt til denne typen tenkning. En er rett og slett med og får rett og slett mentale problemer på grunn av dette her. Og det er rett og slett ikke da oppbyggeligt, rett og slett rent helsemessigt. En bør altså bekymre seg for disse tingene. Men det går på dette her med personligt ansvar. Konservative i mye mindre grad da, enn de liberale hvite kvinnene her, har mye mindre av disse problemene, og i snitt og mye lykkeligere. Og grunnen til det, der er mange grunner til at ting er sånn som de er, men en grunn er det at en er mer fokusert på personligt ansvar i konservative kretser. En er mer fokusert på at, ja, livet er jo rettferdig. Noen ganger så undertrykker menn kvinner, noen ganger så er det andre som undertrykker ulike etnisiteter, så vel som det rike, så kan undertrykke det fattige. Det kan godt være sant i visse tilfeller, og kanskje det er sant ofte. Men allikevel da, så har jeg et valg. Jeg kan sitte og klage på situasjonen, eller jeg kan gjøre noe for å forbedre den. Og jeg kan gå inn i mitt liv og tenke at ja, til tross for denne urettferdigheten, så er heller ikke jeg perfekt. Og jeg kan forbedre meg selv. Jeg kan tenke proaktivt og ikke reaktivt. Jeg kan ikke altså bare klage på problemet, men jeg kan tenke hvordan ble problemet løst? Og det ser på seg som et offer i plassen da, for å være løsningsorientert og ta personligt ansvar, er rett og slett ikke mentalt sunt da. Og det er noen av de tingene som artiklen går delvis inn på. I likhet med islam da, så er denne feminismen faktisk noe som er med å bidra faktisk til at folk ikke løser sine egne problemer. Og i det siste tilfellet da, med liberale hvite kvinner, så er det rett og slett helsefarligt å tenke på denne måten her, i hvert fall sånn som jeg ser det. Personligt ansvar å tenke proaktivt i stedet for reaktivt er sunt. Det er bra og oppbyggelig for et menneske. Jeg deler ikke dette budskapet for å være hard og vonde, fordi at uff, nå skal jeg ut etter ta folk. Jeg deler dette budskapet for hvem som helst anvender dette prinsippet, vil lære, altså en vil lære mye om seg selv, en vil lære mye om livet, og en vil faktisk klare å løse problemene sine. Og en vil klare det selv. Det er ikke andre som gjør det for deg, det er du som gjør det selv. Og når du føler for den mestrings følelsen og opplevelsen, så er det noe helt fantastisk. Da føler du virkelig at du har mestret livet, og at du har oppnådd noe. Og igjen, vi kan ikke alltid gjøre noe med omstendighetene. Noen ganger så er vi født med mye imot oss, men vi kan alltid, uansett omstendighet, så kan vi alltid gjøre en del ting for å forbedre oss selv, og for å forbedre samfunnet rundt oss, og være et lys og en kjærlighetsfull og god person som bringer da helbredelse til deg rundt oss, så vel som samfunnet. En kan gjøre gode ting med livet sitt. Det er et valg som en alltid tar.
Men det begynner at en erkjenner at livet er urettferdig. Men uansett hvor rettferdig ting er, så skal jeg jobbe hardt for å bli den beste versjonen av meg selv som jeg kan bli. Jeg skal ta ansvar for mitt liv. Jeg skal rydde vekk de negative tingene i mitt liv og begynne å bygge opp positive ting. Jeg skal ta personlig ansvar og vite at jeg må reformere meg selv, reformere mitt hus, og deretter så kan vi begynne å reformere samfunnet. Personlig ansvar og komme til den konklusjonen at jeg må ta ansvar for sitt eget liv er den største velsignelsen og det, kanskje det viktigste du kan dele med folk og si til folk. Om man gjør det motsatte, ikke tar personlig ansvar, så kan det faktisk lede til mentale lidelser. Forhåpentligvis har dette vært en oppbyggelig episode, og forhåpentligvis så vil folk etter hørt dette, kanskje i hvert fall i større grad enn før, være med og så ta personlig ansvar for sine liv, sånn at de kan få det bedre, det rundt de kan få det bedre, og samfunnet kan bli bedre. Det var alt for i dag, vi snakkes snart igjen.